Selim, han har bedt meg om å skrive historier. Jeg har svart at jeg skal gjøre et forsøk, men jeg er ikke sikker på om jeg får det til. Vanligvis skriver jeg mine egne fortellinger, og jeg har ikke gitt stemme til en virkelig person tidligere. Vi har avtatt at han skal komme hjem til meg. Uka etter så parkerer han bilen i innkjørselen. Selim har mørkt hår, kort klippt skjegg. Jeg kan se han fra kontorvinduet. Han hilser, og jeg vinker tilbake. Jeg vet at foreldrene hans er fra Iran og Tyrkia. Han er 23 år. Han har bodd hele livet i Stavanger. I dag er han kledd i dongerijakke, og dongeribukser og skinnjakke. Han legger røykpakka på bordet, og så setter han det dypt ned i stolen. Du må fortelle, sier jeg. Så skal jeg skrive av lydopptakeren etterpå. Høres ut som en bra plan, sier han. Ja, så kan vi klippe og lime i fortellingene. Sannsynligvis så må jeg bruke en del av mine egne ord også for at det skal henge sammen. Ja, det er bra. Jeg vil fortelle del av oppveksten min sånn som jeg husker det. Er dette den sanne historien om livet ditt? Finnes den? Nei, jeg vet ikke. Hva tror du fortellingen skal handle om? Jeg vil fortelle om far. Ja, vær så god, sier jeg. Far var kul. Jeg likte å være med far. De årene mor og far var skilt, og når jeg visste at far skulle komme, så sto jeg i vinduet og ventet. Far kunne se meg fra parkeringsplassen. Vinka, jeg sprang til døra og åpnet før han ringte på. Så bøyde han seg ned. Det var det første han gjorde. Han bøyde seg ned, og så så han rett på meg. Benim Aslanim, sa han, og så kløyba meg i kinnet. Det betyr min løve. Benim Aslanim, sa jeg. Jeg vil fly helikopter. Så løftet far meg opp. Jeg hang i fars finger. Jeg var så liten, og far var så sterk. Han holdt meg i buksa, løftet meg enda høyere. Det er dette bildet jeg helst vil huske. Jeg henger i en finger og er helt trygg. Jeg ser fars muskler. Jeg kjenner blandingen av alle de luktene som var far. Han lukta røyk og såpe og deodorant, og far gikk alltid i skinnjakke. Jeg elsker den lukta av skinnjakke. I fars lillefinger så hadde jeg ingenting å være redd for. For skulle jeg falle, så ville far redde meg. Det er den tilstanden jeg har drømt om å være i hele livet. Den følelsen at noen tar imot. Jeg har lengtet etter at noen skal svare på de spørsmålene som jeg har lurt på. Hva skal jeg gjøre? Hva skjer? Far ville at det skulle gå bra med meg. Det så bare ikke sånn ut. Han gjorde ingen av de tingene som fedre gjør for at barn skal få det fint. Følte meg ikke til skolen. Hjalp meg ikke med leksene. Lavde aldri mat til meg. Hadde far fått lov, så ville han lært meg alt det han kunne. Jeg ville blitt flink. For far var flink. Men de som driver på sånn, de blir aldri gamle. De doper seg, havner i fengsel, slåsskamp. Og når du hører at folk er blitt drept på en fest, da er det de folkene der som ligger der. Far var en good old gangster. Og jeg kunne blitt like flink som han. Det var den veien jeg skulle tatt. Jeg burde lært han hvordan kan bli en gangster. Da ville jeg blitt spart for den dritten som samfunnet har påført meg. I fars henne så er jeg en gutt som flyr i lufta. Jeg kjenner meg så uendelig glad. I bilder som jeg har fra disse dagene så er jeg helt lett. Jeg ser mor og far.
Og så ser jeg det livet som jeg har drømt om å leve. Sånn begynner boka Fanget i Tyrkia. Det er Bjørn Arild Ausland som leste, som har skrevet ned fortellingen som handler om deg og som du har fortalt, David Selin Lundar. Sånn startet livet ditt. Mor og far, en far som var litt sånn tøff og kul og lukta skinnjakke og sånn, og så vi skjønner jo av åpningen her at du koser deg, du har det veldig fint, men vi skjønner at ting ikke er helt som det bør være. Kan du fortelle litt mer om hvordan det var der du vokste opp? Det var med rus, slåssing. Faren min var kriminelle, torpedo. For de av dere som ikke vet hva en torpedo er, så er det basically en som blir betalt for å knekke fingrene på noen fordi de skylder dopenger, for eksempel. Altså, det er veldig mye vold da, i det yrket der, kan du si. Så jeg vokste opp med en veldig tett familie, men også en familie der det også er veldig mye vold, rus, mye gjengkriminalitet, kan du da si. For det hele det området du bodde i, er ikke jeg så godt kjent i Stavanger, hvor dette foregår, men det er en ganske røff bydel. Det var det på den tiden i hvert fall. Det er ikke så mye gjelder nå, for nå har de spredt ut mye av de kommunalblokkene som var der da, ute ved resten av byen. Men det var hus og brent ned hver måned, sprøyt og spisser over alt. Og det var ikke uvanlig at du våknet etter narkis lå gruset på heroin ut forbi hagen din. Så. Så hva slags guttunge ble du da oppi dette her? Hva tenker du på? hvordan ble du liksom? Hvordan var du som liten? Jeg var en ganske glad gutt som alltid var ute og fant på ting. Det var aldri en kjedelig dag liksom. Det var det ikke. Men det var ikke alt du fant på som var like konstruktivt, skulle du si sånn? Det var det ikke. Du sprenger jo og har kinaputter i postkasser og knuser bilruter og brøyde deg inn i ting og ting. Med veldig mange andre i nabolaget da, så det blir jo på en måte et boskap da. Der du gjør veldig mye herverk, kan du si. Ja, og på skolen da? Skolen var ganske kjedelig, fordi at jeg hadde mange lærere som ikke var så veldig begeistret for å hjelpe meg. De tenkte allerede at jeg var allerede en lost cause, så det var ikke vits i å hjelpe meg. De tenkte det, at du var fortapt, liksom? Ja, basically. Så i stedet for å prøve å forbedre meg eller hjelpe meg, så kunne de bare komme med kommentarer som at ja, du kommer bare til å bli naver, du, eller narkis, eller kriminelle. Sa de det? Sa lærerne det? Ja, sånn har det vært helt til jeg fra barneskolen og helt opp til ungdomsskolen, egentlig. Og jeg har mange andre kompiser også har hørt akkurat det samme på skolen. Så da er du ikke så veldig motivert til å gå på skole. Det kan man forstå. Og da ender du opp med å gjøre det lærerne mener du kommer til å jobbe, rett og slett. Og det er jo å slåss og ødelegge skolen. Og ødelegge for alle andre. Så det var sånn det var, og på et tidspunkt så var det noen som begynte å bry seg litt likevel da. Barnevernet, rett og slett. Ja. Fant ut at sånn kunne ikke David og broren hans ha det. Nei, de syntes jo det var ganske gale. Og det var det jo for så vidt. Altså, unger skal jo ikke måtte våkne til at det ligger folk ruset i suredis, eller at politiet kommer med sjeferhunder og bryter seg inn i leiligheten for å finne våpen og rus. Det er jo sant. Men svaret deres var jo da å hive oss inn i et fosterhjem der
de hadde aldri hatt barn før. Og fosterfarmen hadde fått anklagelser på seg for seksuelt misbruk. Noe som barnene heller ikke mente var så veldig big deal, tydeligvis. Fordi det var ikke noe anklagelser i den form at han hadde blitt dømt for det. Det var jo bare rykter. Så til slutt så hev de oss inn der. Jeg var 8 år gammel, livredde hunder. De hadde 6 hunder. Noe som barnevern også ikke brydde seg så veldig mye om. Kultur var ikke noe på den tiden der. På den tiden der så var det sånn at hvis du ble født i en utlandsk familie, så ble du hevet inn i norsk fosterfamilie. Det var ikke snakk om noe annet, fordi du skulle integreres mest mulig. Og farmen visste jo hvem fosterfarmen var, på grunn av det kriminelle miljøet, og sånne ting går jo veldig fort frem og tilbake der. Og han kjente i kanskje 11-12 år på å få oss vekk fra det fosterhjemmet der da. Og tapte i rettssaker og sånt. Og tanten min, som er kommet fra den skikkelige delen av familien min da, der det ikke er noe tull. Hun ble fortalt av saksbehandleren vår i barnevernet at hun måtte basically fylle kravet til en lista som var 3 ganger lengre enn den vanlige lista for å bli fosterforeldre. Fordi han regnet med at de ikke var villige til å gjøre det da. Og til slutt, etter 3 år, så blir de godkjent som fosterhjem. Når de da kommer på kontoret hans da, og sier de vil ha oss, så sier han til tanten min at dere kommer aldri til å få de ungene der. Og dette er jo, vi har jo bodd der i kanskje 4-5 år allerede da. Men han sier til at dere kommer aldri til å få de ungene der, fordi at dere er muslimer. Jo. Ja. Rett og slett. Så, ganske spesielt system. Ja, du, sånn som barnevernet har håndtert deg og broren din, så har jo du endt opp med å bli nok så kritisk til barnevernet. Det tror jeg vi skal kanskje komme tilbake til, men ok, så var du nå i dette fosterhjemmet, og så fant fosterforeldrene dine ut at det var lurt å ta en ferietur. Det gjør man jo, norske familier gjør jo det, og da gjerne til Tyrkia. Og så fikk dine biologiske foreldre fikk vite det. Ja, det skulle være en vanlig chartertur da, til Antalya, eller Side. Og da, etter at farmen har kjempet i 12 år for å få oss vekk fra et fosterhjem der hvor det ikke skjer, så har han bare en utvei igjen. Og det er at han vet at vi har dobbelt statsborgerskap. Så vil si at hvis vi reiser til Tyrkia, så er vi tyrkiske. Vi er ikke norske. Norske pass teller ikke for oss, for en eller annen grunn. Vi har dobbelt statsborgerskap, som er veldig sjeldent. Det er ingen som visste det da utenom han, og det er ingen som forstår hvordan det har skjedd, fordi det skal ikke gå an egentlig til å ha det. Og så reiser vi på ferie. De 3-4 første dagene, sånn som det alltid er, du går på badestrender og sånne ting. Og den ene dagen når vi skal gå ned til sentrum da, så bare hører jeg 2 biler bak meg når vi går over gader. Så bråbremse, så dekk og hyle. Og så kommer mor mi ut, og så skriker hun til oss da, eller skriker en annen, og så sier hun, kom, så går jeg hjem nå. Og så kommer far min ut, og 3-4 onkler av meg. Så plutselig så var de der. Midt oppi ferien så dukket foreldrene dine opp. Så stod jeg jo der. Det var ikke mer enn 11 år gammel. Jeg forstod ikke hva som foregikk meg engang. Og så blir det jo en vanvittig slåsskamp, vet du. Fordi at fosterfaren vår nekter jo å la oss få gå. Og etter at de holder på å krangle og slåss i noen timer, så kommer det sånn spesialstyrketeam da, ut fra en Mercedes, svær Mercedes med MP5 og
Kom bevepnet av politiet, ja. Fullt bevepnet, ja. Og heiver oss inn i bilene, kjørte oss til politistasjonen. Og der sitter vi gjerne i 5-6 timer, mens de hører på mor mi, mens de hører på far min, mens de hører på forsvarsfrennen min og sånt. Og etter hvert og etter vi har sortet der så lenge, så finner vi ut at de skal... så sier han politisjefen da at gå på hotellet, hent passet, kom dere vekk liksom, stikk av rett og slett. Og når vi da gjør det, kommer til flyplassen da, så tar det så lenge tid før vi kommer gjennom passkontrollen. Så tar jeg og så kikker over skranken, og så står det, henger et stort bilde av meg. Og da har allerede farmen klart å gi oss utreiseforbud i hele Tyrkia. Om det gjelder å ta en drosje over til Greta, eller Hellas, eller båt, fly, tog. Uansett hva det var, så hadde vi ikke lov til å reise ut av landet. Og det var han klart på 8 timer. I et land som er ekstremt stort, sånn arealmessig. Det som skjer da, er at vi må jo leve på flykt. Vi må jo leve på skjult adresse. Fra hotell til hotell, småby til småby. Altså, det var jo medieoppspinn i Norge og i hele Tyrkia, rett og slett. Jeg kunne ikke gå ut alene, liksom, fra hotellrommet og ned til et basseng, uten å bli gjenkjent. Nei, fordi det var bilder av deg i avisene og sånn. Og i TV, ja. Masse medieoppstyr. Så da, ja, så da du og fosterforeldrene, dere måtte bo på, ja, ikke bare ett hotell, men flere, dere måtte liksom, ja, flytte dere rundt og være på flykt da, og passe dere hele tiden. Hvordan var det, hvordan hadde du det? Hvordan? Det er jo sånn, du prøver å gjøre det beste ut av dagen, men uansett hva du gjør, så vet du jo at du kommer til å legge deg, men du vet ikke hvor du våkner dagen etterpå. Altså, dette var jo høyesterett, liksom, så det var jo ganske big deal. Du går jo i seng med konstant frykt hele veien for hva som skjer. Så, ja, og det tok, og tida bare gikk. Prøver bare å komme deg gjennom dagene, men de er jo veldig lenge da. Du vil ikke, på en måte så vil du være med foreldrene dine. Ja, du ville egentlig være med da, de biologiske foreldrene dine, som du visste at lette etter dere og liksom. Ja. Så du ville på en måte være hos dem. Ja. Det ville jeg. Men jeg vet ikke, alt skjer så fort, vet du. At du får ikke tid til å sette deg ned og tenke over det. I hvert fall ikke når du er 11 år gammel. Nei, ikke sant. Og du har fosterforeldre som står og maser hål i hovedet på deg over nakken din hver eneste dag om at du vil ikke være med dem, du vil ikke være med dem, du vil ikke være med dem. Så til slutt og etter våre der i 136 dager, tror jeg det. 136 dager? Ja, jeg tror det var noe, sant? Det var vanvittig lenge tid i hvert fall. Så finner de ut at de skal leie inn en som heter Ola Thune for å smugle oss ut igjen da. Barnevernet i Norge fant ut at de måtte ha noen til å ordne opp dette her. Det gjorde de, så når vi skulle møte han da, så fikk jeg streng beskjed om at jeg måtte aldri i mitt liv fortelle hvem han var, at jeg hadde møtt han og sånne ting, fordi han kunne bli straffet i mange andre land for det. Fordi at det var dette han levde av. Og fikse sånne situasjoner, ja, på en måte. Rett og slett kidnappelse av. Og lignende situasjoner, altså ting som du ikke får vite i Norge. Ting som de faktisk stat og kommune blånekter for å finnes. Ja, for det er vel kanskje fordi at, ja, du fikk beskjed om at du aldri i ditt liv måtte si det, men nå sier du det, og du har skrevet det i boka, men der er ikke nevnt noen navn og sånn. Så det er vel kanskje viktig å si det da, at både barnevernet, Bell og han Tune nekter jo for at dette her foregikk da, sånn som du sier. Så. Stemmer det. Selv om jeg har fått bekreftelse på det, og selv om han gikk ut i media, sa det ene og det andre. Så, nei, til slutt da, så kom vi jo hjem.
Da var det i 130 dager, og så plutselig så kan du bare spasere gjennom en flyplass, som er en av verdens største flyplasser. Jeg synes jo det er litt underlig da. Men, plutselig gikk det bare an. Plutselig kunne, ja. Og da begynner du å lure på hvem de har betalt under bordet. Det gjør du jo. Mm. Nei, så kom oss jo hjem. Fosterfarmen var jo skikkelig PR-kåte. Så det første han gjorde når vi kom hjem, det var jo å lage enda mer sirkusshow ut av det. Gav vel beskjed til media at man hadde kommet hjem når vi landet på rullebanen. Det er ganske kjapt det. Spesielt når det skulle være en hemmelig operasjon, og det skulle være hemmelig i en måned til, og sånne ting. Mm. Men ja, så fosterfaren din, han fortalte ganske mye til i media. Veldig mye. Skulle være der ellers, vet du. Hvordan var det? Hvordan var det for deg og for dere? Mas. Rett og slett mas. Stress. Det er ikke noe du har så veldig lyst til, liksom, oppi alt dette syret her, at du har en høy mediefolk som springer etter deg for å filme deg. Så. Nei, hvordan var det når du kom tilbake på skolen, da? Når jeg kom tilbake på skolen, så visste jo alle hvem jeg var. Ja, du var plutselig blitt litt sånn kjendis, da. Ja. Den kidnappet gutten, liksom. Kjendis på en veldig, veldig vonde måte. Mm. Fordi at alle som kjenner deg, har foreldre som har fortalt deg hva som skjedde, og alle som ikke kjenner deg vet noe om deg. Så det ble bare noe jeg måtte vende meg til, egentlig. Ja, prøve å glemme. Men ble hverdagen din noe annerledes? Det ble 10 ganger verre. Jeg hadde jo duktet så langt bak på skolen, at til slutt så begynte jeg bare å gi F. Altså, brydde meg ikke lenger om skolen. Nei, for da hadde du vært borte. Du var i utgangspunktet ikke noe sånn skolelys akkurat, og så var du borte fra skolen i flere måneder. Og kom tilbake, og da var det liksom ikke noe særlig lett å... Det var ikke lett, og de hadde ikke noe god nok kunnskap, eller godt nok med folk til å liksom hive meg ut i egen timer og hjelpe meg og sånt. I stedet så ble jeg mer og mer trødd ned, og ble heller fortalt at det kom ikke til å bli noe av meg uansett, og sånne ting. Så da, ja, så da begynte din... På en måte protest da, mot skolen ble enda skarpere. Det gjorde det. Mm. Så til slutt, jeg tror jeg ble kastet ut. Når jeg kom hjem fra Tyrkia, så ble jeg kastet ut 4 eller 5 ganger fra skolen. Jeg måtte gå på en skole som heter Møllehagen, som er ganske heftige. Der sitter du inne med fremtidige psykopater, liksom, på skole. Det var en ganske syk skole på den tiden. Mm. Noen av de har jeg faktisk kontakt med i dag, og jeg tror ikke det går bra med en eneste når de gikk på skolen med der. Nei. Så det var, ganske, ja, til dels ganske tøffe typer. Så du begynte å henge med en del folk som kanskje ikke helt var så bra for deg å henge med? Ja. Jeg nærmte meg 7. og 8. klasse. Jeg begynte å henge i et ganske heftig rusmiljø og gjengmiljø, der det var veldig mye kriminalitet. Og de fleste av de som var i det miljøet der var barndomsbarn, alle sammen, på en eller annen måte. Og jeg begynte å drikke, gjøre innbrudd, stjele. Og da var du 11-12 år gammel? Ja, begynte da jeg var 12-13 egentlig. Begynte å stjele når jeg var 11, men begynte ikke med sånn ran, innbrudd, dopsalg, våpenbesittelser før jeg var 13-14 år. Du begynte ikke med våpen før du var 13, nei? Ja. Så det var liksom... Storhaug er veldig spesielt. Storhaug er en veldig fin bydel nå, men det er ganske spesielt. Det er veldig spesielt når du er 14 år gammel, og du holder en fullautomatisk Uzi i hånda di med skarpskudd i magasinet. Det er litt spesielt. Det regner jeg med. Jeg har ikke helt hatt den opplevelsen, men... Men sånn var det liksom. Det var... Du går på skolen,
du møter kompiser, du etter skolen så går du ned på byen for å møte de. Det var veldig mye vold, det var i perioder det var så farlig at du kunne ikke gå fra Storhaug eller Trastad til sentrum alene i de miljøene der, for du kunne bli knivstukket. Jeg har en kamerat som, for å si det sånn da, jeg har en kamerat som skulle sove hos en kompis. Og når storebroren kommer hjem da, så setter han en kjøkkenkniv 17 ganger i struten på han. Ja. Sånn, det beskriver veldig hvordan det miljøet det var. Ja. Så, men det var kjekt. Det var lærerikt. Det var det, ja. Ja. Du har skrevet i boka, jeg bare lurte på, for du skriver at, du begynte vel også, ja, du holdt på sånn da, og du stjal i butikker, og du var på en måte gangster egentlig, var du blitt litt faren din på en måte da? Veldig like, ja. Ja, ikke sant? Så jeg lurer på, for det finnes, det en bit i boka som jeg tenker fra du var en del mindre, som beskriver ganske godt egentlig hvor tøff faren din var, sånn at jeg tenkte litt, og han var jo et slags forbilde, og du begynte egentlig å gå rundt i hans sko egentlig da. Så jeg lurer på, skal du få lest en liten bit der om en gang du er på biltur med far? Den dagen skulle vi kjøre til Sandnes. Far hadde med seg en rull med penger. Han rullet alltid sedlene sammen og satt en strikk på det. Vi kjørte innom en bensinstasjon. Han holdt pengerullen opp for han skulle vise hvor rik han var. Far kjøpte batteri til meg og kunne få så mye godteri jeg ville. Fylte opp en pose som jeg hadde i fanget da vi kjørte videre inn i byen. Far fikk øye på den mannen som snart skulle bli full av blod. Jeg så hvor redd han var da han så bilen vår. Og hvor farlig det ble når far var sint. Far la Gameboyen min i fanget mitt. Han ville at jeg skulle spille mens han gikk bort til mannen. Først stod de og snakket sammen. Far hadde knyttet nevene. Jeg satt for langt unna til jeg kunne høre hva de snakket om, men plutselig så slo far. Mannen tok seg til ansiktet. Like etter så rant det blod fra mannens nese. Og så slo far en gang til. Mannen var helt rød på kinnet. Og far, han bare fortsatte å slå. Og jeg tenkte at, nå må ikke far slå mer. Men han bare fortsatte. Mannen forsøkte å beskytte seg, men far var alt for rask og alt for sterk. Jeg holdt rundt Gameboyen og batteriboksen. Boksen var ikke lenger like kald som han var da jeg fikk han. Jeg spiste ingenting av godteriet. Jeg forsøkte å presse øynene ned i fanget, men så spratt de bare opp igjen og stirret rett mot de to som sto og drev på forbi bilen. Det var bare far som slo. Den fremmede forsøkte å beskytte seg, som om fars slag var noe han fortjente. Jeg var redd for at far skulle bli enda sintere. Slåsskampen var ikke sånn som jeg trodde skulle være. Mannen som for noen minutter siden hadde sett helt vanlig ut, og han har blitt helt stakkarslig. Og nå var far ferdig med det han skulle gjøre. Han begynte å gå mot bilen. Mannen satte seg ned på en betongkloss på brygga. Han holdt hodet i armene. Far tørket hendene på buksa. Jævla idiot, visker han. Forbannet junkie. Og så startet han motoren, og de som var der i nærheten, de kunne høre hylene fra dekkene våre når vi svingte ut igjen fra parkeringsplassen. Sånn var det. Sånn var det han var ute av huset. Og det her så du, og det var på en måte noe du på et vis, det her var jo en mann du beundret, det var faren din. Og det var også en rolle som du begynte å gå inn i. Og så skriver du det at du var redd for å bli som faren din. Kan du si litt om det? Hvordan du tenkte på den tiden? Jeg var ikke redd for å bli farmen fordi at han var kriminelle. Jeg var redd for å bli farmen fordi at etter at du har solgt dop så lenge som du har gjort, så begynner du å selge andre sider på dop. Og det var ikke hasj, piller og sånne ting lenger. Det ble heroin.
Og når du skal selge noe, så må du ofte prøve det ut for å kjenne om det sterkt og sånne ting, for å selge det videre. Så det jeg ble redd for, det var hvordan farmen ble på slutten, når jeg var 8, 9, 10 år gammel. Han ble rett og slett heroinavhengig. Og jeg har prøvd det meste av rus, men jeg har aldri vurdert å prøve heroin. Nei. Men der var det liksom en slags terskel som du ikke ville krysse. Jeg vet ikke, det må være derfor liksom. Jeg har aldri i mitt liv vurdert å prøve det en gang. Og det er liksom, i boken så skriver jeg at jeg kom til et punkt i livet mitt der jeg blir avhengig av piller. Og jeg ser meg selv i speilet, og jeg føler jeg har blitt farmen. Og det er jo det at jeg sitter der og vurderer, jeg kunne ikke bare skjøte, jeg sprøyder nå. Jeg kom til det punktet i livet, liksom, der jeg satt og bare, hadde jeg fått det på en fest, hadde jeg gjerne prøvd det, sikkert. Og det var litt sånn skremmende tanke, da. Skremmende å merke at man selv begynner å tenke sånn. Ja, du begynner å slippe grepet, liksom. Ja. Fordi at jeg var veldig smart. Jeg tjente mye penger på det jeg holdt på med. Og var fantastisk flinke til å stjele i butikker. Alt ifra kunne gå inn i gullsmed og ta klokka til 10 000 kroner og sånn. Kunne gå inn og brekke meg inn på et lager på Rema 1000 og stjele alkohol og tobakk til flere med 10-tals tusen kroner. Ble aldri tatt for det. Fordi at jeg var veldig, veldig disiplinert og veldig streng med meg selv. Nettopp. Ble ikke grådig i sånne ting. Men når du da kommer til det punktet der du blir avhengig av noe, som er at det begynner å slippe, da blir du veldig skremt inni deg. Ja, for da klarer man ikke å ha den disiplinen. Og, Og da blir du tatt. Det er jo ofte derfor folk blir tatt når de er kriminelle, fordi de blir gjerrige. Ja, for du begynte å komme til et sånt punkt. Du skriver at du turte egentlig ikke å bli voksen, for jeg tenker at noe av det du beskriver nå er jo en sånn en ungdomstid da. Og så ser du, du begynner å se hva slags voksenliv som ligger foran deg. Hva er voksenlivet som gangster, liksom? Da står du overfor noen valg. Skal man gå dit, eller skal man ikke? Hva skal man gjøre? Så du, på en måte, så du turte ikke å bli voksen? Jeg hadde mange kamerater som begynte å forsvinne rundt omkring. Mange som døde. Folk som ble flyttet opp i barnevernsinstitusjoner oppe i Nord-Norge, der det er fallskjermjegere, så vekker de halv seks om morgenen. Altså, sant? Begynte liksom å se rundt meg at de som var mye eldre meg, som alltid hadde passet på meg, de begynte å forsvinne, en etter en etter en etter en. Mange havna i fengsel, selvfølgelig. Og da er det jo sånn, du begynner å tenke, shit, det er jo ikke så mange utveier her. Det er de tre utveiene, det er det som kommer til å skje med deg. Lillebror ble flyttet til Lindøy, som også er ganske kjent institusjon i Norge. Så det var liksom det som gikk gjennom håret mitt, at det er ikke så mange utveier her nå. Hva skal jeg gjøre? Ja, hva skal du gjøre? Og faktisk så ble konklusjonen din på et tidspunkt at du kanskje ikke skulle leve i det hele tatt. Ble pilleavhengig, og jeg ble så pilleavhengig at jeg fant ut at jeg skulle få Ritalin. Da må du ha ADD eller ADHD. Men tydeligvis var det mye lettere enn det jeg trodde. Fordi jeg fikk resept på det en uke etter jeg hadde søkt, tror jeg. Og så tar jeg og finner ut rett og slett at nå gidder jeg faen ikke mer. Så jeg tar tre bokser med, jeg husker ikke om det var 40 eller 60 milligram Ritalin, hiver inni. Sniffer noe annet, og jeg sitter rett og slett bare der og venter. Venter på å dø? 4-5 timer. Til jeg ikke husker meg. Det som skjer da er at du får Ritalin. Hvis du tar store mengder Ritalin, så får du på en måte en sånn omvendt bivirkning av det det egentlig skal gjøre. Så i stedet for at du blir rolig, så blir du ekstremt hyper av det. Det fungerer akkurat som speed på en måte.
der du til slutt får hjertet ditt begynner å pumpe og pumpe og pumpe og pumpe blod, og til slutt så klarer du ikke å pumpe mer, og da slutter det å funke. Så når jeg våkner dagen etterpå på sykehuset, så har jeg blitt pumpet 3-4 ganger visstnok for kull. De har satt inn så langt stålrør ned i lungene mine for å rense dem. Jeg våkner, jeg river av meg alle ledningene og sjangler inn over dassen for å spy. Og så ser jeg hånda mi, så har jeg bare masse kutt. Da har jeg holdt en kniv i hånda mi. Eller et barberblad eller noe sånt, og det sitter liksom halvveis inni hånda mi her fortsatt. Ja, jeg kan ikke huske det. Jeg husker bare hva jeg tenkte før, ingenting etterpå. Mm. Men det selvmordsforsøket, og det at du heldigvis ble redda da, det ble et slags vendepunkt det, i livet ditt. Det gjorde det. Jeg hadde kommet til det punktet i livet mitt der jeg ikke bodde meg lenger. Og var ikke redd for å dø, rett og slett. Jeg er ikke redd for å dø for en eller annen grunn. Men jeg blir hevet ut der jeg bodde, i det fosterhjemmet jeg bodde i. Havnet på en institusjon. Der jeg bare tenker, når jeg var i dette systemet så jeg lenge. Jeg har hørt på alle andre. Jeg må komme inn, jeg må fortelle den lange Bibelen med seg en eller annen idiot som nettopp var litt nyutdannet. Jeg skal fortelle meg hva jeg skal gjøre i livet mitt når jeg har mer erfaring enn hun i hennes yrke. Og tenker bare at okay, jeg skal bare bo her, jeg skal bare gi fint lite, jeg skal ikke bry meg om dem, jeg skal ikke snakke med noen, jeg gidder ikke lenger. Og der da, i mitt svageste og verste punkt i livet mitt, så møter jeg en person som jobber på denne institusjonen her, som da snakker, som bare faen snakker i ett kjør. Og jeg har jo ikke lyst til at noen skal snakke til meg. Drar meg med ut på turer, drar meg med ut, kjører bil, hiver på musikk, sånne ting. Og Pink Floyd? Pink Floyd, faktisk. Ja, for han her var en litt eldre kar. Ja, han var 40-50-åring. Ja, så han var en sånn der kjedelig kar på min alder, som ja. Synes Pink Floyd er kult, liksom. Ja. Jeg har alltid likt Pink Floyd. Kan han liksom hive meg med inn i en bil? Jeg sitter der og vurderer liksom. Jeg husker den ene gangen, så hiver han meg inn i bilen for å kjøre tur. Og jeg sitter bare der og tenker, faen, skal jeg bare hoppe ut av bilen nå? Og skal jeg bare hive han ut av bilen og ta bilen og bare kjøre? Og så skal jeg bare gå inn i butikk og bare stjele, bare for å kjenne adrenalinet. Så dette gud av den tanken der, og så sitter han og bare, ja, nei, der har de nettopp satt opp en sånn minnesgreie for en soldat som døde for 14 år siden, og der er det et fjell på jæren. Den skogen her er sånn miljøskog, piss, der de kapper de og bygger de opp igjen. Ja, bare for sånne ting. Ja. Smakte i ett kjør. Det jeg forstod i senere tid da, altså noen måneder etterpå, det er jo det at det han gjør, det er jo ikke utenfor en fagbok, men det er jo heller det at han blir på en måte kamerat med deg, og da er det lettere å snakke ut om følelser og sånt, noe som jeg var veldig dårlig til. For midt i denne strømmen hans av prat om minnesmerker på jæren og skog og miljø, så begynte du faktisk å prate litt tilbake. Småsnakke. Gikk gjerne tur, det er jo ikke så jævla mye annet å gjøre når du går tur med noen, eller snakker med de. Ja. Så ganske smart tenkt. Ja. Og det du snakket om var egentlig ting du allerede snakket om noen. Du begynte å snakke om deg selv og hvordan du hadde det. Ja. Ting jeg hadde gjort, som jeg gjerne ikke var så stolt over. Mm. Hvordan var det å begynne å snakke om de tingene der? Det var veldig ubehagelig, veldig rart. Veldig unaturlig, fordi jeg har aldri gjort det før. Altså, der jeg kom ifra, der snakker du ikke om følelser. Nei. Du kan snakke om at du elsker noen, men du snakker ikke om at du har det så jævlig at du vurderer å dreve deg selv, for det er en svakhet. Det er svakhet, ja. Ja. Det var veldig rart, men det ble jo lettere og lettere og lettere da, til slutt. Etter hvert. Jeg bodde der jo i 5-6 måneder, liksom. Og han jobbet der hver dag. Så det ble mye snakk. Det ble mye snakk, og du, ut fra sånn som det virker i boka, så virker det som at du
begynte å tenke ganske annerledes om deg selv, for du hadde jo egentlig gitt opp deg selv. Du hadde gitt opp det å bli et ordentlig menneske, og det å bli voksen, det å bli en mann da. Du hadde gitt opp alt det greiene der. Men så høres det som at du, ja, du liksom, du la alt det der bak deg, og så begynte du å liksom ta tak i livet ditt på en annen måte. Ja. Jeg bodde jo på en institusjon der det ikke var internett. Og jeg hadde mobil, men jeg hadde ikke kontantkortene eller et eller annet sånt. Jeg hadde ikke penger, jeg husker ikke hvordan det var. Så jeg hadde liksom ikke noe, og du kunne ikke gå ut, for det er en sånn veldig spesiell akuttinstitusjon. Hvis du er ute, så kan du ikke være ute med en så mange timer, og de må vite hvem du er med, og alt det pisser der. Så jeg var jo på huset hver eneste dag i 6 måneder, og snakket jo ikke med noen andre enn de som bodde der. Så du får jo liksom mye tid til å tenke deg om ting som du ikke har tenkt på før. Det gjør det. Og det, og det har du i grunn fortsatt med, da, det å tenke ganske mye. Og, det vel, og ja, tenke over hva du vil for noe, hva slags liv du vil leve. Og så valgte du jo også å snakke med et forlag og en forfatter om dette her. Da. Hvordan var det? Hvordan var det å liksom lage en bok om sitt eget liv? Her har egentlig alltid blitt fortalt at jeg burde gjøre det. Jeg har bare aldri følt meg klar. Og så, når, det var faktisk på den tiden da, fordi når jeg kom hjem fra den institusjonen der, så gikk jeg på byen første jeg gjorde når jeg kom hjem, faktisk. Var gå på byen for å drikke. Og da kommer det jo sinnssykt mange folk og møter meg. Ja, du fordi kjenner jo alle antagelig. Tror jo, de tror jo at jeg også har døvet, eller har stått inne, fordi at ingen har sittet mye og hørt ifra meg. Og da skriker jeg, jeg husker så godt, jeg skriker, jeg drides på tequila, vet du. Men jeg skriker, hvor faen Espen henne? Han var en av de nærmeste kameratene mine. Så blir det helt stille rundt meg. Så sier han ene at Espen er død. Og han døde når han hadde akkurat blitt 18, en måned etter bursdagen sin, så døde han. Og det var liksom, det var som vekkeklokka for meg. Fordi at Espen var møye, men han var veldig lojale og veldig, veldig sånn, hvis du vil gjøre noe, gå og gjør det, for det er ingen som kommer til å gjøre det for deg. Sant? Han var veldig den typen der. Og når han døde da, så fant jeg ut, hvis jeg skal sitte og vente til jeg føler meg klar, så kommer jeg aldri til å føle meg klar til det. Så da må jeg bare begynne å vente til jeg er 18, så jeg har rett til å ta ut alle dokumentene fra barnevernet. Begynne å lese litt om forlaget, oppsøke folk og sånne ting. Du gjorde det? Så, ja. For du tenkte at den historien her ville du dele, den ville du utføre. Ja. Og du tok imot denne historien da? Ja, han kom med hele den bærposten, og jeg begynte å bla i den og tenkte at dette går aldri bra. Du tenkte det går aldri bra? Nei, for det var jo, det er klart at når man har vært gjennom et sånt system som dette her, så får du så sinnssykt med papiret, for det er jo, det er jo en hel sånn kobbel av sånne hjelpere som skal redde sånne folk. Ja. Og det blir det jo veldig dårlig litteratur ut av. Ja, det gjør det. Så i stedet så begynte vi bare å snakke mye, eller han kom på besøk, og så viste jeg at den fortellingen du, og den personen du hadde vært av, det var jo en av de som, for jeg bodde jo i nabolaget faktisk. Så når du drev på som aller verst, så fikk jo mye sånn, det var jo sånn foreldremøte på skolen og sånne ting om disse grusomme gjengene som, jeg var ikke på de møtene, for jeg tenkte, de kan umulig være så farlige da. Men det viste seg, men det viste seg jo når de begynte å grave dette her, at jeg hadde jo ingen grunn til å være trygg da. Så begynte jeg å skrive, så tenkte jeg, jeg skal skrive en bok om hvor forferdelig barnevern er. Begynte å skrive, så tenkte jeg etter hvert, jeg har ikke peiling på dette. Og sannsynligvis er det ikke så forferdelig, for du har jo hatt sinnssykt mye uflaks i det systemet der, og jeg klarer ikke å lave en nøytral fortelling om dette. Så det jeg skjønte etter hvert, det var at det var mye gøyere å skrive om det forholdet som du har til far. I tillegg til den vanvittige fortellingen om å være på flykt i Tyrkia. Men når jeg skjønte at du elsker far som ikke du kan være med, der kunne det ligge en god fortelling. Der ligger det en god fortelling, ja. Jeg lurer på om det hadde vært
vært fint å avslutte med å lese litt grann fra slutten. Det plott spoiler vi fælt her, men det får vi bare gjøre. Jeg vet ikke hva mor og far tenker om meg i dag. Jeg vet ikke hva de ville følt om de hadde sett meg på gata. En ung mann de ikke har sett på 10 år. I vinter så jeg far på handlesenteret der jeg jobber. Jeg tror han vet at jeg jobber der, og han var sikkert ute og lette etter meg. Han sto i rulletrappa og kom opp i sakte fart til min etasje. Dette var en formiddag midt i uka, uten kunde i butikken. På sånne dager så står jeg ofte i åpninga og ser på folk som driver forbi. Plutselig rykket det i kroppen min. Jeg ble helt til is. Jeg så at far steg ut av rulletrappa. Han så seg rundt i etasjen. Og så vurderte han hvilken butikk han skulle gå inn i. Heldigvis var jeg i stand til å reagere. For jeg snudde meg, men visste ikke om han allerede hadde sett meg. Så jeg bare styrta rett inn på bakrommet. En av de jeg jobbet med så hvor merkelig jeg oppførte meg. Han kom etter meg inn på bakrommet. «Hva skjer?» spurte han. «Jeg var bare en jeg ikke ville møte.» «Ja, hvem?» «Far, pass på at han ikke kommer inn her.» «Hvor?» «Han kom i rulletrappa. Jeg tror han gikk inn på Dressmann.» «Sitt her», sa han. «Jeg skal ta med av kundene.» Før denne dagen så var jeg helt uforberedt på at far skulle dukke opp i butikken. Jeg har ikke tenkt på at jeg jobber på et offentlig sted. Nå er det blitt den tingen som jeg er blitt mest redd for. Skulle far komme en dag, og det er masse kunder i butikken, så er det ingenting jeg kan gjøre. Da må jeg bare tåle det han kommer med. Jeg må ta imot budskapet hans. Det kan være hva som helst. Han kan skjelle meg ut fordi jeg valgte han bort en gang. Eller så kan han komme for å si at han elsker meg. Det er det jeg tror han vil si. Jeg elsker deg, Selim, vil han si. Jeg elsker deg, far, skal jeg svare. Det er en veldig god bok som dere har skrevet sammen. Tusen takk for praten, Bjørn Arild Ersland og David Selim Dundberg.